Kjære venner i Asia, det er snart jul igjen, og tradisjonelt sett på denne tida så har jeg vært på reise og besøkt den enkelte rundt forbi, både Japan og Sør-Korea og Kina, Myanmar, Sri Lanka og India. Og mange plasser har det vært et ønske hvert år om å ha en førjulsgudstjeneste, eller så har jeg fått anledning til å være med på kjekke og ulike julefeiringer og førjulsfeiringer. Slik ble ikke det i år. Koronaen har preget både mitt arbeid og arbeidssikkerhet rundt om. Og derfor så måtte det bli en digital julehelsing, initiert og ønsket særlig fra Shanghai og den norske klubben der. Jula er jo en forunderlig tid. Den er preget, synes jeg, både av ønske og mulighetene for å ha fred og ro, og samtidig kan mange oppleve et julestress i forberedelse og gjennomføring. Der slår det meg at kanskje når jeg også leser juleevangeliet på nytt hvert år, så bar på en måte den historien litt preg av det samme. Vi hører om krybb og stall og et nyfødt barn og sikkert lykkelige foreldre den gangen også. Fred og ro med andre ord. Og så hører vi om noen som legger vei og sikkert var både stresset og ikke visste helt hvor veien skulle gå. Det var vismennene i ørkenen, og det var gjeterne som forlot sin budskap for å sjekke ut om det englene på himmelen hadde fortalt virkelig var sant. Kanskje har dette en djupere mening til refleksjon, også når vi går inn i året 2021. Alf Prøysen i sin fantastiske vise «Nå har vi vasket gulvet», som også nå heldigvis har fått sin plass som en salme i Norsk Salmebok på nummer 64. Han snakker jo om denne stjerna som lyste så blank og stor. Du ser her over taket der og jordmor Matja bor. Men så sier han også noe i de neste versene om at på samme måte som den viste vei for vismenn og for gjetere, så kan den også vise vei for oss ifra stall og krybbe, til det livet som blir levd. Kanskje er det godt å ta med inn i et nytt år som er litt preget, eller mye preget, av usikkerhet hvordan dette blir med pandemi, eller arbeid, eller flytting, eller alle de utfordringer som livet gir oss. Da er det kanskje en djupere mening, og noe å minne hverandre om at over oss lyser en stjerne, styrt av en Gud, som ønsker det beste for oss. God jul til alle, og godt nyttår. Tider skal komme. Tider skal henrulle. Slekt skal følge slektes gang. Aldri forstummer tonen fra himmelen. I sjelens glade pilgrimssang.